sitter i Norges første sertifiserte elfly. Det er bygget videre på et ganske likt fly som vi hadde tidligere, som var et såkalt experimental-klasse. Dette er et sertifisert fly i EU. Det er uhyre morsomt å fly. Det er på mange måter å sammenligne med en elektrisk Golf eller noen enkel liten elbil. Veldig umiddelbar respons når vi får på gass. Og det er veldig, utrolig enkelt å operere da, i forhold til en vanlig stempemotorfly. Ja, her har vi Pipistrel, Velis, Electro. I dette flyet så har vi to batterier. Det er ett batteri som er foran kabinen, og ett batteri som er bak kabinen. Det har en rekkevidde og kan fly i en time, og da tar det en halvannen time å lade det. Flyet er lagd i komposit. Det har maksvekt på 600 kilo og kan jo ta to personer. Norges Luftsportforbund og Avinor startet dette prosjektet sammen høsten 2015. Og målet da var å synliggjøre at nullutslippsluftfart faktisk er mulig. Og så ville vi så tidlig som mulig få kunnskap og innsikt i hvordan energibærerne for morgendagens flyflotte kommer til å fungere i praksis. Så har vi hatt et utrolig godt samarbeid med flyselskapene og Zero hele denne tiden. Å få det lille elflyet i 2018, det var en åpenbaring. Vi har stilt ut på Zero-konferansen, og det har vært på Arendalsuka og flere andre steder. Og det har vært en helt fantastisk kommunikasjonsplattform for klimaløsninger for luftfart. Ikke bare elektrifisering, men også bærekraftig flydrivstoff og andre ting som vi driver med. Og hvis vi kan få til nullutslippsluftfart, så er det jo på mange måter ingen grenser for hva vi kan klare.